kjeks spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløden som om hverdag var en lørdag. Så mange damer her og drikker og stopp på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg. Fyll din kopp, fyller den til topp og tømmer den på 1, 2, 3. Så fyll din kopp, sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Sier ikke stopp før jeg passer ut på 3, 2, 1. Thank you.